har vi kjørt 1000. Kommer straks nå inn på den siste svingen med favoritten en Maya B. En Maya B foran nummer 6. Esperanza Trunoa 3 Quick Lunch. Kommer her innvendig 2. Donato Gilbach så 5 Cartesio. Kommer her nå straks for utgangen av den siste svingen og ut i oppløpet nå med en Maya B. 6 Esperanza Trunoa. Så kommer Handeland med 3 Quick Lunch bak fra 5 Cartesio. En Maya B. Midt i banen kommer 3 Quick Lunch. Maya B. Quick Lunch prøver å nærme seg. En Maya B. 3 Quick Lunch kommer fort midt i banen. 3 Quick Lunch. Handeland har den største farten her opp under mål. 3 Quick Lunch vinner fullt av. Så er det meget jant mellom en Maya B. og nummer